Jeg sitter her og rettleser. Så er det kommet til 17. Korint 4:6. Til god som skipa i ljøsen at skuina ut ur myrskre, hever skine og gjørstun okkara. Så hugsa jeg at her, god som skipa i ljøsen at skuina ut ur myrskre, hever skine, hver skuina så? God. Hever skine og gjørstun okkara. Det er noe som jeg lengst igjen har hugsa om, og se tutningen i King James og fengat her, ta i tutti da. Ikke skini og gjørstu okkara, han ikke utanfor hjertet og skuiner inn, han og hjertan og skuiner, og han til ljøse som skuiner og hjertan. Han ikke givet et ljøs som skuiner og hjertan. Han ljøse som skuiner og hjertan. Til god som skipa i ljøsen at skuina ut ur myrskre, hever skine og gjørstun okkara. God skuiner og gjørstun okkara. Ta i ljøse kommer inn, så det at god kommet inn. Jesus som sier i Johannes 8:12 ljøs heimsins. Ta i han kommer inn, ta skuiner god og gjørstun okkara. Ikke gjørstu, men og gjørstun. Så slår jeg opp til Victor Dahl. Jeg husker munter hava fenga, munter hava skriva gjørstun, eller munter skriva gjørstu. Her Bibelen til Dahl. Til god som sier, ur myrskren skal ljøs skuina fram. Han lært te skuina og gjørstun okkara. Sørst du, årene lært te ikke her, ikke være her. De gjør te til at det ljøse som skuiner i hjertan bare et ljøs. Han lært te hvert ljøse. Skuina godt nok og gjørstun, ikke og gjørstun, men og gjørstun, det har det rett, men det kunne ikke finne det av at året det såløs, at ljøse god og hjertan. Nei, ljøse her bare et ljøs og hjertan. Så pjøst ikke være god. Nei, jeg har et ljøs i hjertan. Det kan være tutt ljøs, som du faktisk fra gode, men så det ikke god i hjertan. Sørst du at det Han lät det skuina og hjertan okkara. Hva sier så? Viktor? Tog god som bei at ljøs skulle skuina fram ur myrskre, han og hever lete til skuina og hjertan okkara. Her ikke god ljøse. Ljøse her ikke god og hjertan. Ljøse her bare et ljøs og hjertan. Akkurat lukka som Tjadal, tar finner ikke det var her. Tog tar vilja alt tog, årada såløs, jamen tanken. Men så tanken ikke rettur. Han ferner av kaos, ikke? King James. For God who commanded the light to shine out of darkness hath shined in our hearts. Who hath shined in our hearts? God. Sagst du? Who is the antecedent for hath shined? Who hath shined? Så leiter man etter en person. Og det den som atanfor her. Det god. Who hath shined in our hearts? God hath shined in our hearts. Jeg har sagt det før, jeg har gjort video om det før, at i King James Bibelen god ui teksten. Han ui her. Og i Bibelen til Dahl og Victor, her han slags ui her. Han ikke ui her. Jeg får øyne for jøkken gjerninger apostlene og pregvei ut for hesen Bibelen her, at her som King James sier at tar prætik av Krist, her sier at tar prætik av Krist. Krist. Ja. Han prætika i honom Jesus.
Han prædikar honom Jesus. Bla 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 bla. Alla min jöknun. Det var bara døme, atna døme. Og her enda et døme. Til at han som bor i okkon god. Tog sier akkur som god bor i hesu bøyblen her. Han bor ikke i hesu bøyblen her. Heldur ikke hæsar. Du kan bli frelst etter ned. Tog her nok av sannløg og is ned. Men skal ta det fullkomna Guds åre, så det hetta. Og sjå man det hetta. Så du hette tutt. Simpelt hen. Det som stender her, det som stender her. Jeg vil ikke brøtt. Jeg vil ikke omåra. Så du. Hath shined. Hever skine. Det kan ikke brøyta. Jeg får ikke tår, eller vil brøyta det. Og nu suttje jeg, men det har ikke sett for en 18 år. At ta man hever tutt åra ratt, at ta teksteren tann ratte. Ikke bare rattor, ikke bare rattare. Nå heter tann ratte teksteren. Hette tann forkjærste teksteren. Hette tann forkjærste teksteren. Hette tannratte teksteren. Hette tannratte teksteren. Tøya god, som skipa i ljausen at skoina ut ur myrkere, hever skine og gjørstun okkara. Ikke gjørstu, men og gjørstun. Han skoinur og gjørsta moinun. God skoinur og gjørsta moinun. Her skoinur ikke bare til ljaus. Til ljaus som skoinur her god. Til at djeva ljause av kunnløyganon til dård Guds og i anlide Jesus Kristus. Sagt du? Det Jesus Kristus som djever ljause av kunnløygan til dård Guds. Men til i anlide Jesus Kristus. Til da vi søtja Jesus Krist, søtja han har en åpenbering av honom til ta og i god skoiner og gjørt nokkara. Tog at Jesus god. Han ikke feiren, men han god, kommen ui kjøtet. Johannes 8:12. Ta tala Jesus at du tiltarda sigande, ljus heimsins. Han ui fylgje mer, skal ikke gengu i myrkere, men skal heva ljus lufsins ljus. I heva lufsins ljus. Jeg hever til, og til ljøse Jesus. Det han som skoiner i min hjerte. Amen. Så håper jeg til at overhøver føre for jeg forstanda det her. Skil du det? Skil du det? God hever skine og gjørstun okkara. Hver så god? Sars du, teksteren sier det, så som teksteren åravur, at god og i munnen hjärsta, og til han som skoiner. Det ikke et ljus som skoiner. Han ikke skin i et ljus, han ikke let i et ljus skoina. Nei, han hever skine. Og her himmel og jordmonera. Og til at tid ikke lett uita, og om tid ikke kunne fæta det, jeg forstand det ikke. Det tykkere problem. Ja, og det at jeg ikke kunne fæta det. Men jeg trykker ikke på det. Jeg trykker ikke på det. Jeg trykker ikke at det er bort. Men jeg vil slett ikke høyre noe. Jeg vil slett ikke innsøke noe. Og om de så det for jeg skilja det, og søkja det, så, ja. Så det bare, so what? Jeg vet ikke. At det bare en bibel. Ja, hvis du ikke elsker bibelen, så kan du si at det at jeg gjør det. Som jeg bare elsker henne for meg og til, og for jeg kunne ødel. For jeg skal ha en rett av bibel, her som god bor ui søgnen året. Han ikke her oppe, og så han giver meg en bibel som jeg kan
lesa sin det blev sin det klokare om han. Nei, ta jeg leser hans år, så det hans år, og han bor ut i. Han kommer i jøgnunda. Det Guds år. Sørst du, Filippus prætika i honom Kristus. Ja. Og han får om til Samario, og han prætika i tøymon Krist. Han prætika i tøymon Krist. Han prætika i tøymon ikke om. Prætika du om, så det han som du prætikar om. Han skal fortelle deg noen sov, han her. Men prætika du folk ikke Krist, så bor han ut der, og tar du prætikar, så kommer han ut ur der. Du djevor folk ikke han. Og tar jeg god, hever skinne ui hjertet nokkara. Ja, så han ljøse. Og det han. Han ljøse. Øysen og nødja Jerusalem. Stavren hever ikke tørva saulene. Du god og lampe ljøs hansara. Forstatt. Så var det at det folk som vreka King James og førske King James. Årsak av, jeg føler ikke to hever det retta sinna leie. Det to virka for herrer. Altså, Jesus han bare bleitur og bla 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 bla. Alt det her pjatti her. Jeg vil ikke rattlare bleitur. God, du gjørs meg herran. Da det kommer til Bibelen, så bare øyn vever til bare bort fram. Og jeg vil ikke avvirskavur, jeg vil ikke to avur et nøsene eller avvirskavur. Jeg lurte ikke etter hver som helst. Til folk som har sagt til meg, hvor lurte at jeg etter hinner så inn i øysene? Og det altså folk som spalte som om det helt vi mer, men det var egentlig bare sendt av Satan at klikva mot hjertet utvent, at skjere mine tung utvent, og at få med hodaldan. Nå, jeg har en høylan hoa. Jeg har suttjande eier, og jeg har en høylan hoa, og jeg suttje tingene, jeg vet tingene. Jeg har hørst fra gode. Han sier ved meg, og en angel om nottena, Thou shalt translate the King James Bible, and your reward will be great. Og en himmelhøver angel, kraftigur, om nottena. Ja. Og det nok, og det var bare kulmineringen av en kattle som har vært her i et halvt år. Så kom det som bare som en stedfesting. Og så tar jeg vel livet at tøye alle bøyblene. Det var i marsmanna i 12. 12. mars i 12 alltid. Så sette vi en stål. Ta jeg akkurat var livet. Akkurat som det var en sånn spenningsfall, akkurat som jeg sakket sin det nye, og så jeg stålen presse i lenge tog. Men takk kom det til meg. Et av mever, i vrøy sjømansømnen, han kom, det var 2 profeter som kom fra Amerika, i mai måned, men det kom også om vetren her, januar. Jeg vet ikke om det var januar eller det var mai. Kanskje var det januar. Men i 55. Han har et år til mun fra herren. Han er bygd for meg, god jeg visste om det, at jeg må tøye bøyblene. Det har jeg fullstendig avskrivet, snir med av slik ordan. Jeg kan ikke få tøye bøyblene. Jeg dog ikke grikst og hebreist. Men så taler god til mun at tøye King James. Det dog jeg. Det dog jeg vel. Eller det i førefyrir, det dog jeg engst. Jeg bor i Hetland i 5 år. 5,5 år faktisk. Men det var smadrangur. 12-15 år. Og etter et halvt år tar jeg var 26. Så det, jeg heter det. Det er det som god du giver meg.
Og god du gjev meg altså et høtt som skilur ta i hatta betøyer hatta. Og jeg skal hava det vera førest. Jeg så måtte være handalmynden her. Hon er såløs av enskon, og hon skal være såløs av føreskon. Hon skal ikke dreiast og koppast av høtti. Jeg kunne sige vidt at det ljøver ikke rett. Mer dam at det er bedre såløs. Mer dam at det er såløs. Og så, hva sier Dahl, hva sier Victor? Nei, jeg har bare hukt ut av tøymen til for jeg fenga år, hver år, men tøytningeren til King James. Kvært og stendur, og kvært og sagnor viser atter til, og man kan ikke år inn i middelen her som brøyta tøytningen. Man kan køyre 8 eller 2 år i middelen hvis det må være her, men tøytningen skal varvøydast, linjan, tanka ratningeren, tøytningen skal være just den samme. Han skal ikke fære av spåren. Og det er han ikke. Han er ui spåren. Og ui føreskog King James bor god. Han som kallar meg at tøyana. Gjør så vel. Så tar du først en føreskog King James opp på postkassan, så bor en personer ui her, som kommer til i møte. Han kommer til i møte. Han kommer ikke til å møte. Han kommer til i møte. Han gonger til i møte. Eller til møtes. Ta i to lesurst her og i. Men så er det de som ikke er før for å dela ved noen fakta. De som ikke er før for å hitja noen stærrønder inn i egene. De får alltid heldre å gjøre tingene personlig, og fremja personlig allop. Og si at du er så. Det hever han ikke med å gjøre. Hva Guds ord sier, hever han ikke med å gjøre. Det at mine feiler det kun så overhånds skjønnliger, det er kanskje bare godt. Det at mine feiler det kun ødlund så overhånds skjønnliger, det øyer kanskje bare så at være. Ja, men så han som så leser for King James, han ikke får bo med, og det skal han. Det skal han.